Ja, Frangnick mot oss i epoke. Blir Elidi da, se hvordan han tør over det. Han lykkes ut I kjemmen da. For en match vi har I lærne, som har vist at de et slagkraftig. Kommer Ralf Rangnick sin første. Cristiano Ronaldo leverte. Rullerer jo litt I forhold til dem som starter litt nå, så de da prøver å ta skarpen også til Manchester United. Ronaldo da, skårer de. Fire mål på de siste fem. Ja, da vi I gang. Spennende å se hvordan Manchester United går ut her. Som du sier for Palace, han får en tråkk på. Kouyaté ligger nede, det ikke bra for Crystal Palace. Bra gjort da. Det fint her, det en fin touch, men så klarer Tompkins å... Ruller de rundt. Så kommer skuddet! Deles da. Og skåret I champion. Ball I Premier League denne sesongen. Hvis man ikke regner med straffes. Det Manchester United, det ballen. Conor Gallagher gjør en god jobb. Hjørnet sparket, løftes inn. Pringle, men Southgate tar trua på ham. Åh, her da! Da kommer skuttet. Og det like før at han fortsatt lugger. Ja, jeg tror nok han prøver nok å køle den bort til hjørnet. Han kan jo nesten... Setter opp en fin 1-2 der, og så kommer skuddet. En fin kombinasjon også, så blir det for dårlig. Neste Premier League-møtene, Manchester United. En mot en igjen nok en gang. Se der, går mellom to. Det tre trusler, det blir Cristiano Ronaldo. Det seg helt bort I hjørnet her, se her, han tar keeperen og den litt langt hold. Det litt spist hold også, så vi ser... Fred til Bruno Fernandes, den chippen inn der da, det Cabalo her, her kan det kjøres, dette Saha, god på! Stopperen velger en kort enn de også da. Så over mot Tompkins, her da, bra gjort, over oppe, og her da Cristiano Ronaldo! Ballesund. Bra bakromspassning der, får han ryggen mot mål, og Gay kom... Bakgrunnsball, men Guaita følger med. Kommet med et renommé. Rashford har med seg Cristiano Ronaldo. Der da! Benchoen plukker opp den. Ruller ut Fred fra 16. Så biter man seg fast, og den der. Ja, den. Ja, da får vi kampens første ordentlig. Mot første. Flikken fra Lindeløf. Det langt fra over. Da stiger høyt lenger igjen til Bruno Fernandes. God redning. Bruno Fernandes møter dem. Og her Cristiano Ronaldo. Og der får Ronaldo ballen for brått på seg. Det mange. Belages her. Ja, til de grader. Der lever. Rashford. Ruller ut. McTominay på skuddhold. Inn. Kommer seg løs. Her da. Bruno Fernandes. Vipper den inn. Will Rooney på plass. Forbi Sancho. Vinner ballen tilbake. Ser han har fart. Rett på Klein som har gult. Og den da. Første Premier League start. De har utfordret ganske. Om det som skjer ut på her.